Men Daniel sette seg fyrir ikkje at Euron skal se vi krasum kongs, eller vi til vunni som han drakk, og ber hirsjøren om å slippe undan at Euron skal se. Hetta stendur i Daniels bog, kapittel 8, vers 8. Hetta gjør Daniel 18 år at han herflutter fra Jerusalem til Babels, og her vi finner ikke å vite hva han skal gjøre. Han kan ikke gjøre vi at han borteflutter i Jerusalem. Han kan ikke gjøre vi at Nebuchadnezzar har givet dem et annet navn. Han kan ikke gjøre vi at Nebuchadnezzar bestemmer hva de tar skulle ete. Men Daniel kan gjøre vi hva han selv vil fylle sitt liv i. Og tog sier han, jeg vil ikke fylle meg vi mot liv i tog som Nebuchadnezzar har bjørt. Og tog byr han om å slippe undan at Euron skal se vi til mæte og boende som vil bjørt. Og så byr han hyrstjøren om livet til at få sin mat, det som han hever i sin liv, og så byr han om å få grønnmete og vatten. Og dette er noe som kostfrøyngar nå sier, er det gode mæteren, det sunne mæteren, det er frukt, grønt og vatten. Og her ser han etterlykker Daniel etter. Og så gjør han noen grønt at ete og vatten. Og tar jeg tog det erfarne sast at Daniel og viner hans sara så kjær bedre ut enn alle hiner jammaldrene. Og tar jeg og lærer tog inn Elio og tar vi å føre det fram er det ånden som kan sammetes med Daniel og viner hans sara og i bostadene. Og tar vi å sette til Athena til Konche i Babel. Hva hendte jeg til her? Tui at Torbjörn, Tor Trutcher og Daniel fullt og i trunnu av god. Tja Torbjörn var ein god til, og det var god skapare himmels og gjerre. Og det var han som Tor lite til, og som Tor Trubba.